It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that I am just a bad girl, but if you treat me right, I will be the best girl in this whole world. Good morning! Oi, den var nydelig! Genseren? Ja, jeg tenkte at den kom ut til å like. Fin genser. Ja, ja, ja. Å, herlighet, den var helt nydelig. Og nå angrer jeg jo litt på at ikke vi valgte en time som var ute inn i det samme skjermen. Jeg har akkurat sittet og pratet med gjengen om det sånn. Ja. Skulle vært på morning run med Yngvar vi nå? Ja, det var... Men har vi tid til det nå da? Nei, det begynner om 3 minutter. Men... Nei, men vi mer ute etterpå, det blir drittig ja, det her. Men du, for det jo også her eventuelt, men... Åja, hva det for noe der? Ja, det morning. Bak, morning hit. Nei, men nå går vi med kuppen. Ja, ok, nå det rett og slett morning circuit. Nå har vi avtalt. Hei forresten, ny video. La oss bare bli ferdig med treninga her nå. Kose oss med det, og så snakkes vi med rett på. Men det Shape Up Weekend på Geilo. Jeg og Silje skal nå starte dagen med trening. Hva heter den for den? Morning circuit. Morning circuit tror jeg det blir nå. Styrke og kondisjon, mikse alt. Ja. Spennende. Let's go. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's a fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends. There's a fire, take me higher. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again, all over again. Leave it all over again. Jeg har gjort litt styrke, og jeg skulle egentlig være med på... Nei, hvordan var det? Jeg skulle være med på den første timen, og så spise, og så en annen time. Men den første timen var liksom ikke så tøff som jeg trodde den skulle være. Og det var liksom den perfekte oppvarmingen til styrketrening. Og dag 2 på mitt program gjorde jeg riktig nok litt endringer, men det det programmet handler om. At det skal være refleks. Så jeg vet ikke om du tenkte over det, men jeg brukte mest hantler. Og ja, bare prøvde ut den nye jeg har satt opp. Så det sånn et program funker for meg. Jeg blir veldig motivert av det. Jeg får lyst til å gjøre det når jeg liksom har satt ting i system. Og det også grunnen til at jeg brenner litt for at folk skal ha et styrkeprogram da, hvis man ønsker å trene styrke. Så vanligvis hadde jeg nok ikke kjørt egen trening på Shape Up Weekend, men nå ble det sånn. Og det treningsrommet her på Vestli er jo veldig fint og moro å trene her. Men før jeg stikker opp og kaster i meg litt frokost, så ville jeg bare at vi skulle ta for oss et litt artig apparat. Altså... Denne her, den heter Powerplate, og når jeg trykker på start, så vibrerer den. Den vibrerer veldig hardt. Ok. Oi, hva skjer det her? Oi, merker du det? Jeg vet ikke om det kommer frem hos dere, men hele meg vibrerer. Hva skal jeg gjøre nå, man tror? Kanskje Ole Petter vet det. Treningslegen har hatt spinningteam her. Kanskje det hjernetrening dette her. Og så kan jeg trykke på mer. Å, herregud. Ole Petter, har du vært borte en sånn her før? Hva? En sånn, den heter Power Plate. Hva er dette her? Skal den vibrere deg? Er det den skal? Ja, det hørtes jo litt fælt ut da, når du sa det sånn, men ja, den skal det. Sånn. Oi, jeg aldri var borte. Nei, ikke heller. Så det ikke noe sånn, det ikke en hjernetreningsmaskin. Jeg har ikke sett den. Nei, den var kul da. Ja. Ja. Hører du på meg at jeg sier? Ja, ja, ja. Yes. Oi. Ja, vil du prøve? Merker du hele igjen? Ja, det merker jeg. Hele deg liksom vibrerer. Oi. Åh, det var deilig. Ja, det er veldig deilig. Dette må vi... Du gjør heller dette enn en spinning-team, altså. Ja, stå der og kose seg. Åh, det var kul. Krønna. Er den her da? Ja, nå var det kul. Det kanskje for spesielt interesserte, men det jo også et nøttskall, det.
Å, herregud. Kanskje det en sånn restitueringsmaskin? Ja, jeg tror kanskje det. Det kanskje spennende det, altså. Å, Gud av meg. Dere henger videre med, dere folkens. Dette blir jo litt sånn der, kom skal du være med vlogg, men nei, det liker vi. Nå skal jeg teste core and floor med Hedvig. Det en time med fokus på bekkenbunn og kjerne. Alltid fint å bli trent gjennom på det, i tillegg til at det god research til min egne trening etter fødsel. Jenter, so come along! Og da var jeg på rommet mitt igjen. Nyter en kopp med kaffe, dagens andre. Ikke noe mer enn det, for jeg sover ikke så veldig godt om dagen. Nå det snart livepod. Så etter Core & Floor med Hedvig, som forresten var helt supert. Det som også var litt deilig, var å se at jeg og Hedvig Bang, hun driver med opptrening av kjerne og bekkenbunn hos Nordic. Og det var moro å være med på hennes time og se at vi gjør mange av de samme tingene, vi spiste frokost sammen og var samkjørte liksom om ja, det som er hensiktsmessig å gjøre, jeg vet ikke, det var veldig sånn god opplevelse. Og jeg ønsker jo å styrke tilbudet mitt ytterligere for gravide og de som har født, og vet ikke, etter den timen fikk jeg en skikkelig sånn der, vet du hva, for å være helt ærlig med dere, en liten sånn selvtillitsboost. Sånn, vet du hva, dette her kan du trygt gå videre med, ja, det var en digresjon, bra time. Og så spiste jeg frokost og satt og pratet med Hedvig og Silje, og jeg var sånn, det var så deilig å bare ta seg frokost og prate. Det altså en stor del av gleden med å være på sånne ting, at man har tid til å sette seg ned, prate og være med folk, enten det instruktører eller deltakere. Så det jeg også veldig takknemlig for. Vi instruktører har jo fått Johaug-tøy, altså jeg synes det her så kult. Dette jo bare en sportstoff, så ikke gå rundt i den. Nå blir det motlyst, men det her tightsen, og den synes jeg også var veldig cool. Veldig sånn teknisk, jeg bruker ikke så mye teknisk tøy lenger. Så det var stas. La oss nå bare hoppe rett til livepod, dere, og etter den så skal jeg ha Zuma Move. Og så har alle vi liksom ShapeUp-gjengen avtalt å være med på Nordic Boost Camp. Ikke bootcamp. Boost Camp, og den skal faktisk være her ute, og der tror jeg alle 450-ish deltakere skal være in action på en gang. Så det blir jo interessant. Spennende. Let's go! Den her fikk vi opp. Men altså, seriøst, hvor mange ganger kan man dra gjennom håret med tørrshampoo, og det innenfor? Denne her har jeg funnet fram. Jeg har egentlig ikke brukt tørrshampoo før, men nå det liksom blitt min beste venn. Og nå jeg sånn på tredje runden med den. Rekker søren meg ikke å dusje og vaske håret nå, eller? Funker det, eller? Faen meg, kanskje jeg skal tette det opp, kanskje det bedre. Jeg setter det opp, ja. Dette får vi løse. Livepod, here we come! All this time, I've been feeling hopeless till you came around, came around. All this time, you're the only reason I'm not chasing highs, chasing highs. What is love? Lately I've been wondering just what is love, what is love. I don't know, no one ever showed me I've been on my own. Her går vi fra det ene til det andre, nå skal vi podde. Hello, ja. Yes. Altså, Lotte, du hadde ikke tenkt å pynte deg så mye bare for å podde her. Det er jo en viktig begivenhet, ja, det her. Ja, det er folk, sier. Ikke hver gang du kommer og skal podde med oss, og pynte seg. Mens jeg tok meg godgenseren, og Hanna gjorde det samme. Trust to impress. Ja, ja. Sånn er det, skal rekke forspillet som begynner med en time, så må vi gi gass her. Særlig du har pyntet deg fra oss. Og vi skal rekke å dusje og noe greier innimellom. Så vet du hva, vi bare snurrer. Podd nummer to for dagen, let's go. OOTD, en topp fra Gina3K, en bukse, ser som en treningstights. Staying real, men med en liten split. Selvfølgelig Gateline-sko, fin skoa, og ja. Og da man klar for forspill, altså forspill? Jo, det er jo egentlig det. Alle instruktørene samles på en suite og tar et glass før vi går ned til middag. Jeg synes egentlig det dritkoselig, men så det også litt sånn rart, fordi da sitter veldig mange av deltakerne i salen, så kommer vi liksom inn på sånn der egen crew. Det synes jeg alltid litt rart, men det jo veldig hyggelig å få landa litt sammen med trenerne, for det får vi ikke gjort i løpet av helgen. Så deltakere, det handler ikke om at vi sånn der, hak med vi. Som tenker det. Dette bare mitt hode. Men det handler bare om at det den eneste muligheten i løpet av helgen, hvor man har muligheten til å si sånn, bra time, godt jobba. Så ja, da vet dere det.
Dette det vi fikk til på 30 minutter. Jeg tror ikke jeg kommer til å liksom, do noe mer talking med dere nå. Det jo litt av det som fint med fysiske arrangementer. At man kan snakke med folk face to face, og da skal ikke jeg gå og snakke til kamera, selv om jeg elsker det. Men jeg tar det litt med. Det blir litt sånn b-roll og greier, sånn at dere ser hva som skjer. Nå det da forspill, middag, klemme sånn til middag. Og så det en surprise. Jeg vet hva surprisen men det vet ikke deltakerne. Skal jeg si det til dere nå? Det Nora Angeltveit som kommer og skal ha komedieshow, stand-up heter det kanskje. Og det gleder jeg meg veldig til, for hun altså så lettis, og god stand-up, det det beste som finnes. Jeg glemmer til å le, glemmer til å lulle hardt. Men først, litt champis. But if you hold me now, let me into your heart. Maybe I can start to love again and tend to my scars. Can you show me how? Can you love me with spørsmål. Hvordan unngår man at concealer, som jeg begynte å bruke nylig, liksom kladder seg? Jeg føler ofte at jeg legger concealer, så ser det fint ut, og så etter hvert så blir det sånn tørt under øya, så blir det sånn klumpete. Hvordan unngår dere det? Please comment below, hvis dere vet, fordi det gjør ikke jeg. Dag 2 eller 3 kommer an på hvordan man ser det. Nå skal jeg først litt på yoga med Silje, og så det X-Fit. Og jeg gleder meg. Det alt for lenge å vente helt til søndag med å ha liksom X-Fitten. Så ja, nå har jeg mye innabors. Ikke minst så tok jo jeg denne instruktørutdanningen for litt siden, og nå skal jeg prøve å ha min første oppvarmingssang til musikk, sånn for reals. Helt enkle greier, men for meg så det sånn opp i ringa. Det blir spennende. Wish us luck! Jeg sier det veldig ofte, tenker jeg, men for det, men ja. Ferdig! Åh, dette var gøy! For de som ikke vet det, ok. Liten storytime. Nei, altså jeg tok den instruktørutdanningen, og da målet mitt hele tiden da, var at jeg skulle ha en oppvarming til musikk. Fordi jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke det å trene i takt så veldig mye mer enn det, men jeg liker den effekten det gir. Og altså det jeg gjorde nå, det var en super enkel koreografi med liksom et minutt freestyle i midten der også. Og liksom sånn for Sølve eller Silje så hadde det vært no stress. Jeg er sikker på at Sølve hadde tatt det på hern. Men for meg som ikke har det inni meg, og jeg har ikke vært så mye på sånn trinntimer før heller, så var det her liksom sånn, ja, jeg måtte jobbe litt med meg selv da, for å liksom både få det til å være motiverende, coache og cue det bra. Det vet jeg ikke om jeg gjorde, men poenget er at jeg utfordret meg selv, og selv om det kan være en liten filleting for andre, så var det ikke det for meg, og nå er jeg ett steg nærmere det å naile oppvarming på en god måte til musikk. For det skal være både morsomt og gøy, men også treningsfaglig hensiktsmessig. Det skal ikke bare være noe jabb og babb som jeg gjør for å liksom bare gjøre noe. Det skal ha en funksjon, og det jeg føler at det satt nå, og underveis i timen nå, jeg liksom timet bevegelsen og litt mer til musikken. Nei, det bare... Det var moro. Og det så viktig, spesielt når du har fokus på å bli bedre, enten det på trening eller i livet generelt, og virkelig sette pris på de gangene man gjør noe sånt også. Hylle de små fremskrittene man har, for det gjør jo at man blir motivert til å gjøre det flere ganger. Herregud, nydelig. Da har jeg skiftet klær kjapt på overkroppen, og så skal jeg være med på siste time her, på Shape of Piken 2022, som Tabata med Hanna. Og da tenkte jeg også prøve å filme den timen til portalen. Det blir litt spennende. Så dere som medlemmer i Trent, maybe you can join me in this class. La oss bare kikke i gang siste økta på Shape of Piken. Og så skal jeg lande litt her på Vestla på egen hånd. Kanskje en tur i spa, før jeg kjører hjemover. Jeg skal ærlig innom at jeg savner Simon og Sylvester veldig nå, så kan denne jeg bare dure på hjemover. Vi får se. Men først, Tabata, også noe mat og noe greier etter hvert. Ja. Jeg jo spesiell. Jeg er jo søttere opp på stativet og gir faen. Se. Men det blir bra. Se her da. Nævitt. Shape of Weekend, siste økt der i mål. Fy faen. Time for group photo. Ja, ok. All right.
Skal vi si det greit da, eller? Nå har jeg spist litt mat og sittet litt og forberedt uka. Og nå skal jeg kjøre hjemover. Ha det, Vestlia. I love you. Det alltid så rart når sånne ting over. Man går og gleder seg og stresser og styrer hårene. Så vips er over. Ser vi kjæra min hos det her, da? Der er han, vet du. Eller der er han. Og å vlogge parallelt med at man er på et sånt event, det alltid en spennende utfordring. Og noen ganger tenker jeg sånn, hva, kanskje jeg bare skal droppe det. Men så er det hyggelig, øynene blåser litt, og ha dere med, og kanskje møter dere på event neste gang. Det håper jeg jo virkelig, selvfølgelig. Så ja, det blir spennende å se hvordan denne vloggen her blir. Jeg sender den jo til klipp, og så får vi sjau. Neste gang vi ses, så er jeg kanskje i København. Det blir gøy. Da skal jeg et møte med de som har den tekniske løsningen bak live-treninga mi. Men det blir nok ikke det mest spennende. Jeg skal dit med Sølvi, skal spise god mat, vi skal trene. Ja, du vet. Ok, takk for at du så på. Like, kommenter, spre gode vibes. Ja, snakkes. All this time, you're the only reason I'm not chasing highs, chasing highs.